undervisning i IB101 Web og Media. I dag skal vi prate om multimedia. Det er litt overdrevent å si multimedia, for vi skal jo ikke lage film eller gå bort på studio. Vi har jo et eget studio her borte, hvor det er green room og greier, så det er mulighet til å gjøre ordentlige ting her, men det blir ikke del av det kurset her. Vi er fokus på å bruke multimedia. Etter at jeg er, vær så god, ferdig med den korte forelesningen, så vil jeg bare skissere ut resten av semesteret, for på grunn av påskeferie så er det ikke så mye igjen. Og så for å hjelpe dere med den siste dobblingen, så kanskje jeg gjør et par av tingene. Men ikke alt sammen, for det blir jo litt for enkelt. Så forelesningen i dag er latterlig kort. Det er jo fint, for den handler bare om praktiske ting, og nesten ikke noe Drupal. Det er det jeg sier hver gang, det også ender opp med litt Drupal allikevel. Skal vi se. Multimedia. Som dere ser av planen her forresten, så er det to siste forelesningene som hvor det ikke tilhører noen obligatorisk oppgave, som ikke påvirker nettstedet ditt eller progresjonen i kurset. Det er bare et tilbud til dere på en måte å lære, og det er på fokus på sikkerhet og universell utforming. Men som sagt, ingen obligatorisk oppgave. Men det er det altså for det som jeg har kalt multimedia og deling, som er en skrytetittel. Deling er jo sant, men multimedia er litt overdrevet. Så hvilke medier, det er jo veldig greit. Det er jo bilde og lyd, og eventuelt slått det sammen da, til en film. Det er bilde og lyd sammen. Og det er ikke så innmari mye å si om det, men jeg skal si litt om formater, da, bare sånn som dere har litt sånn. Det er tross alt et IT-kurs, så vi skal komme tilbake til det. Og så er det rett og slett hvordan kan vi bruke det her på nettstedet vårt. Altså hvordan kan vi dele de forskjellige mediene. Det er det som regel film vi er mest opptatt av, men det er noen andre ting, for eksempel å ta et bilde og legge data oppå det. Og da er det bildet gjerne ikke et hvilket som helst bilde, men et kart. Det er liksom standard eksempelet, så det skal vi gjøre. Og så skal vi nevne noen tilfeldig utvalgte tjenester som det går an å se på. Og det er en liste som det er alltid like spennende å vedlikeholde, for dere vet jo at de her tjenestene de kommer opp nye fantastiske, og så dør de etter et år fordi at de klarer ikke å tjene penger. Så den er litt sånn tilfeldig. Så tekst, lyd og bilde. Hvorfor bruker vi det? Det er litt viktig å huske på da. Hvorfor? Altså det tar jo mer båndbredde, det tar lengre tid å laste siden. Av og til så virker det ikke på mobilen, eller så virker det bra på mobilen, men ikke på en vanlig nettsted. Altså, det å få sånne ting til å virke på alle enheter er fortsatt vanskelig da. Det er noe av grunnen til at vi bruker tjenester som YouTube, for de gjør alt jobben for oss. Hvis dere hadde tatt da, med mobilen eller et videokamera, tatt opp en film, dere hadde altså en film på datamaskinen din, som du skulle vært sikret at virket på alle enheter, så måtte du for det første ha lagret den i masse forskjellige format, og så måtte du passe på at avspillere som taklet de formatene for alle de enhetene som finnes. Og det er faktisk ikke lett. Fortsatt. Altså det høres så trivielt ut, liksom, sånn som å få de her prosjektørene til å virke, det burde også være trivielt, men vi styrer noe fortsatt med det. Så YouTube løser det der for oss. Det gjør SlideShare også, som er et eksempel. Men vi bruker medier for å gjøre det visuelt attraktivt. Ikke sant? Det er viktig for å selge. Det er jo ofte det. Det er ofte den viktigste grunnen. For det er, som regel så er det raskere å lese informasjonen. Og som de tingene jeg sier nå, bortsett fra at jeg vifter litt med hendene og sånn og ser på dere, så hadde det vært raskere å bare lese det, for de fleste av oss. Så alle presentasjoner lider under det der. Derfor så bruker vi bilder og litt sånn for å freshe det opp, og på et nettsted så gjør vi det for at det skal se attraktivt ut. Unntaket her er to viktige unntak, kanskje ett unntak, det er de som ikke klarer å lese teksten vår. Og det er stort sett de som er blinde eller veldig svaksynte. Veldig, veldig. Og da er det jo to løsninger. Det ene er de som har en leserskinne, hvor det altså går blindeskrift nede på datamaskinen, og nettstedet ditt er laget sånn så det støtter det, at det er veldig god HTML og så videre. Det andre er at du faktisk har en lydpresentasjon av innholdet ditt. Og det finnes det tjenester som gjør. Så en del offentlige etater de abonnerer på sånne tjenester, så ser du en sånn knapp øverst der oppe, hvor du kan spille av lyden. Men ellers er det veldig sjeldent vi har bare lyd. Unntaket dere kjenner til der er podcaster.
Men det jo for at dere skal ta det på mobilen og gå på fjellet og høre på et eller annet interessant. Andre ting da? Jo, av og til så det her visuelle viktig. Rett og slett å se hvordan data utvikler seg. Se hvordan noe gjort. Altså når du skal fikse skjermen på mobilen din, det gidder ikke jeg gjøre, men jeg vet at det mange som gjør det. Og bare få den tekstlige beskrivelsen da, at du skal ta ut de to skruene der, og så skal du lirke sånn, det veldig vanskelig. Men hvis du ser en person som gjør det, så vet du at det bedre. Akkurat sånn som det litt grann bedre å se et opptak av meg klure med Drupal, enn å bare se en punktliste nedover. Så det noen sånne unntak. Hvis du tar i bruk de her tingene, så må vi alltid ha en alternativ form tilgjengelig. Og det for søkemotorer, og så for de da som ikke klarer å se de her tingene, hovedsakelig. Så da vil det si egentlig at når vi tilbyr en lydfil for de blinde, så det en alternativ form for dem. På en måte at vi skal nå alle. Dette handler egentlig om universell utforming, som vi skal kort prate om neste gang. Så litt teknikk. Og det her immer gøy, for det mange som ikke vet om det. For det første så avslørte jeg jo da, og det jo veldig logisk, at en video består av et levende bilde, som av det som beveger seg, og lyden. Men de adskilt altså. Hvis du åpner opp en videofilm, så ligger det som hvert sitt spor der. Det betyr også at du kan redigere, derfor det så lattelig lett å klippe i lyden og sånne ting. Det ligger der som hvert sitt spor. Og det mange ikke vet, det at den videofilmen er et beholderformat. Det det som står nederst her. Så når du snakker om AVI eller DivX-ene eller MP4, så det rett og slett bare en beholder som inneholder to filer. Og da det sånn at de her beholderne de støtter masse forskjellige andre format inni der igjen. Noen jo sånn at de faktisk er spesialisert for å bare ha de formatene de liker, mens andre generelle. Så den her AVI-en for eksempel, den typisk masse rart inni. Så når dere får en sånn AVI-fil, så vet dere ikke hva som ligger inni. Dere vet bare at det et format som de fleste program støtter, sånn at de kan åpne og pakke den ut. Men hvis filmen inni koda, eller har brukt en kodex, da, som man pleier å si, i et format som datamaskinen de ikke skjønner, nei, da får dere ikke sett noe. Hvis dere heldige, så får dere hørt lyden. Så det her kan man da bruke litt tid på. Og det her jo det som viktig for at filmene skal bli små. Ikke sant? De skal bli små, men ha god kvalitet. Så da har vi noen artige eksempler her. WebM, det et nytt format. Det et beholderformat som støtter en 2-3 forskjellige innhold, men favoriten til den, det å bruke den her WP8 for video, som en åpen standard som Google har utviklet, som komprimerer ekstremt bra, og så kombinerer du den gjerne med Vorbis for lyd. Et annet artig format som også åpent, det OGG-familien, som har den her OGG-Vorbis og OGG Tora. Det åpne formater som betyr at det ingen lisens knyttet til det. Vi tror jo at det bare å bruke formatet, men sånn det ikke. En del formater så må du betale for å bruke de. Og det beste eksempelet der var jo i gamle dager GIF. Nå GIF åpent da, for det har gått lang nok tid. Den som brukes aller mest til video, den, og det den som YouTube bruker også, det den H264. Rett og slett fordi at den god støtte overalt, komprimerer fint og så videre. Hvilket containerformat du har, det litt forskjellig. Det ikke så nøye. Litt om bilder. Lyd ikke så farlig. MP3 kjenner vi jo til. Det Windows Media-format. Det der lydformatet som går med som regel inn på MP4. Og som sagt en OGG Vorbis som for, la oss si, for de som litt nørdete. Fordi at det en åpen standard, men det komprimerer veldig fint og sånn. Men det ikke så nøye der. På bildeformatet så det viktig å huske det skille mellom pikselbasert og vektorbasert. Og det der kan dere, men vi kan gjenta det kjapt for de som hører på. De pikselbaserte de deler rett og slett bildet opp i et rutenett. Det den oppløsningen som dere snakker om på et kamera, ikke sant? Eller en dataskjerm. La oss si for moroskyld 2000 ganger 2000 piksler. Og et pikselbasert bilde vil da egentlig i sin banale form beskriver fargen i hver rute. Hvis du tar 2000 ganger 2000, så blir det 4 millioner ruter, og så beskriver du fargen i hver rute. Det den banale måten å gjøre det på.
Det som ulempe med sånn format, det vet dere godt, er at hvis dere zoomer langt nok inn, så vil det alltid bli kornete. Eller hvis du skriver det ut stort nok. Men ikke sånn, dere vet at 2000 ganger 2000, det helt supert, det på den skjermen her, på prosjektøren. Men det har litt å si uansett, og så blir det mye data å lagre. Så hvis dere tenker dere et banalt eksempel at dere skal ha en firkantet boks da. Hvit bakgrunn, svart strek, firkantet boks. Da må altså, i sin banale form, det er ikke sånn det er gjort da, men så vil jeg altså et sånt pikselbasert bilde lagre av hvitt, og så plutselig en svart prikk, og så hvitt, og så en svart prikk for hver linje bortover da. Utrolig mye bortkastet data. Vi kommer tilbake til det. De vektorbaserte, de er formater som beskriver hvordan du tegner bildet. Så de ville, for dette eksempelet med hvit bakgrunn, så ville de hatt et primitiv som sier white background, en linje og så bare, fyller opp hele hvite, og så ville de sagt black square med bredde, altså litt sånn CSS-aktig, med en bredde og hvilke, hvor hjørnen er. Og det her kan dere lett gjøre selv. Et av de artigste formatene å jobbe med er jo SVG, Scalable Vector Graphics, som er det som er nye, ok, nye er å ta litt i da, men moderne standarden på nett. Fordelen med den er at du kan zoome inn og zoome inn og zoome inn, og du alltid vil være helt crisp. Og hvis bildet ditt ikke inneholder vanvittig mye detaljer, så vil det også være mindre. Men så kommer da de tingene. Tar du bildet av en person? Nei, det egner seg ikke for vektorbasert. Altså tar du bildet av personer, natur og sånne ting som er fotografi da, så vil det aldri egne seg for vektorbasert. Tegner du grafikk, logo, design som du selv har lagd, så vil det som regel fungere bra som vektorbasert. Ikke alltid, men som regel. Og så hopper vi lett tilbake til denne pixel-eksempelet, hvor jeg sa at herregud, så teit det er hvis du har en hvit bakgrunn og en svart firkant, og så lagrer du 4 millioner punkter. Sånn er det jo ikke, for dere vet at det er komprimeringsalgoritmer, og de er så lure at de sjekker, hvordan ser nabopikseren ut? Åja, den er jo samme farge. Hvordan ser nabo-nabopikseren ut? Åja, den er også samme farge. Så de lagrer ikke 3 millioner hvite piksler. De lagrer det som et par hvite piksler og sier noe om utstrekning. Men det der er jo da komprimeringsalgoritmen, og man vil alltid miste litt detaljer når man gjør det. Det vil alltid være en tilnærming, mens de her vektorbildene er eksakte. Skulle vi si noe mer? Jo, vi må si noe om den der PDF-en. PostScript-formatet er så sjeldent at det skal droppe over. Flash er jo også helt greit, men den PDF-en må vi bare si fra noe om, for den har også en rolle som et container-format. Ikke for film, men for bilder. Så veldig ofte når dere skanner, eller i hvert fall vi som er ute i arbeidslivet, vi må drive og skanne ting hele tiden, og da får du gjerne en PDF tilbake. Og da skjønner jo dere nå at den PDF-en, den er ikke en vektorbasert bilde. Det den er, det er et, som regel et JPEG-bilde som er lagret inn i en PDF. Så bare vær klar over det at hvis noen sender deg en PDF, så er det ikke gitt at den skalerer uendelig. Men hvis noen sender deg en PDF som er eksportert fra Word, så kan dere gjøre den morsomme øvelsen og zoome inn på én bokstav. Så hele skjermen viser én bokstav, og da vil dere se at den er fortsatt helt skarp. Og da er det fordi at det som ligger i PDF-en er rett og slett fonttypen. Så den tar den fonttypen, og fonttypen er beskrevet som vektorbasert, så den kan du, så stort du vil, kan lage en gedigen poster. Ja. Dette er egentlig innmari gøy, og det er egentlig fantastisk spennende hvordan de klarer å komprimere. Det har forresten kommet en ny standard nå fra Google selvfølgelig, på JPEG, som reduserer størrelsen med enda 40%. Og det er helt sykt. Og det ser fortsatt godt ut. Og det de har gjort da, dere kan google det opp, men det de har gjort er rett og slett å tenke på, de har undersøkt hvordan oppfatter øyet vårt et bilde. Så i stedet for å si at her ser det ut som pikselen er like, så har de undersøkt hvordan kan vi forenkle bildet slik at vi fortsatt oppfatter det som det samme. Utrolig spennende forskning. En liten digresjon. Hvorfor gidder Google å bry seg om det her? Altså, de har funnet opp den der VP8. De kjøpte den som VP7, utviklet 8 og 9, for det finnes 8 og 9, og gir den ut som gratis standard. De har altså lagd denne JPEG-standarden. De har lagd HTTP 2,
som altså en raskere versjon av HTTP. Nå avslutter jeg nesten svaret. Ok, det for at nettet skal bli raskere. Og Google opptatt av det fordi at de tror at det genererer mer penger til de, rett og slett. Folk ser mer, de ser mer annonser, de er mer fornøyd, og så videre, og så videre. De er jo ikke snille i utgangspunktet, de vil også tjene penger. Så det er utrolig interessant å se på hvordan de holder på. Skal vi se? Gikk vi for langt? Nei. Ok. Nok om det. Kjempespennende, som sagt, men det er tross alt et kurs for mange andre folk det her også. Hvordan bruker vi de tingene her? Jo, bilder har dere prøvd. Det ble dere tvunget til i en oblig. Det er bare å bruke image-taggen og ferdig med det. Da kan bildet være enten lokalt på din server eller hvor som helst i verden. Hvis du bare skal laste ned, så er det jo rett og slett bare som å lenke til et dokument. Det er ikke noe forskjell. Hva er ulempe med det, forresten? La oss si at du har tatt en vanvittig fin film, da. Eller tatt opp en hel fotballkamp, og så legger du den på serveren din. Og så sier du til dine besøkende en lenge, klikk her. Molde, Kristiansund. Og så står det i lenketeksten, så selvfølgelig ikke klikk her. Så klikker de der da, dine besøkende. Hva skjer? Ja, den åpner et nytt vindu, det kan være greit. Men når får de sett filmen? Når hele filmen er lastet ned. Du rakk ikke svaret, jeg skal være så utomodig, vet du. Men det er ulempen, og så legger du en fil på disken din, så må de laste ned hele filmen. Tenk hvis det var sånn på YouTube da. Du skulle ta opp en film, og så måtte du sitte og vente i 3-4 minutter til den hadde lastet ned alt sammen, og så begynte du å se. Eller på Netflix. Ja, da, du må gjerne se denne episoden her av whatever det dere ser på, men bare vent 20 minutter først. Nei, det der er streamingteknologi, ikke sant, som gjør at dere kan se begynne å se filmen etter 2 sekunder, litt uklart, og så blir den skarpere og skarpere hvis du har stor nok båndbredde. Men sånn fungerer det ikke hvis du tar det som en fil. Da vil datamaskinen laste ned hele greia, så det er grunnen til at det der ikke funker. Og det er også grunnen til at dere ikke kan bare ta en fil og putte den på serveren din med en sånn spiller, fordi at serveren din er ikke en streaming-server. Så du må ha en streaming-server i tillegg. Så det er mye som skal til. Derfor så er løsningen altså YouTube eller tilsvarende ting. Hvis du skal integrere den filmen da, på en eller annen vis, så kan du bruke denne objekt- og embed-biten. Ganske mye, ikke så mye brukt lenger. Eller så vet dere at hvis dere har lyst til å vise hva som helst som ligger et annet sted på nettet, så kan dere bruke iframe. Da vil den hente det som finnes på den andre nettsiden og vise det som en del av din. Og det vil vi se etterpå, at det er en del av de løsningene vi bruker som faktisk gjør det der. Og så er det jo et poeng å få med seg at HTML blir jo bedre da. Det blir jo bedre og bedre. Så HTML5, som nå ikke heter det lenger, nå heter det bare HTML for å forvirre oss. Vi har tatt bort de her versjonsnummerne. De har fått 2 nye tagger som heter audio og video. Og de taggene er ganske fine. De støtter JavaScript, så de kan programmeres til masse forskjellig rart. Men du har det her problemet med hvilket format filen er i, og du har også det problemet med at den ikke nødvendigvis streamer så godt. Men det de der gjør da, det er at de har altså støtte i nettleseren, som gjør at du prøver å løse problemene med streaming, ved å kjøre kode lokalt i nettleseren i stedet for å gjøre det på serveren din. Så den prøver. Og det er en veldig, altså, den her objekt embed-biten som vi alltid brukte før, det var som regel 7-8 linjer med stygg kode, mens det vi har nå, det er rett og slett det der, en linje. Så det går jo fremover da, selv om vi sliter med lydform, eller filformatene. Hva mer kan vi gjøre? Jeg begynner å nærme meg slutten faktisk av det jeg skal si. Jo, det som er kult er at vi kan faktisk redigere bilder i nettleseren på nett. Jeg nevnte det for noen tidligere at det er en utrolig enkel teknologi. Fordi at, som jeg sa, et pikselbasert bilde, det har jo bare en fargeverdi på hver piksel. Og nettleseren, eller HTML-standarden da, HTML5, den har noe som heter Canvas, som rett og slett betyr lerret. Og det kan du da med JavaScript åpne opp et tomt lerret, så kan du ta og laste inn en fil
og lime det inn på det lerretet, og så kan du endre lerretet. Det betyr at du kan gjøre alle de operasjonene som du gjør i Paint, eller i Photoshop, eller GIMP, eller whatever. Det der kan du programmere selv hvis du har lyst. Det er ikke så veldig vanskelig. Du kan snu et bilde på hodet, eller du kan kroppe det og alt mulig sånn. Men da finnes det da tjenester på nett, som lar deg laste inn dine egne bilder og redigere det, og det skjer i nettleseren. Så det der å kjøpe Photoshop lenger, det er litt uaktuelt, og egentlig så er det ingen grunn til å installere Paint.net, selv om jeg har gjort det. Paint.net er den litt bedre versjonen av Paint. Det der er utrolig kult. Ok, skal vi gjøre det samme med bilder da? Nei, unnskyld, med film. Er det noen som har prøvd å redigere film på nett, på YouTube for eksempel? Ja. Ja. Hvordan var det? Det var ok, ja. Ja. Nei, jeg prøvde med forelesning. Altså Per Christian, dere kjenner jo han. Han synes at vi skal promotere Himolex, så han fikk laget en sånn her snutt. Sånn NRK-aktig snutt med logoen som snurrer rundt, som alle som skulle ha før da. Så tenkte jeg, ok, ja, men dette må det være greit å gjøre på YouTube. Ikke sant? Du har et opptak på 40 minutter, og så har du en snutten på ett minutt, så skal du slå det sammen. Ja, det er veldig, veldig lett. Men fordi at det er såpass mye data, så gikk det latterlig tregt å gjøre det på YouTube. Men i prinsippet så kan du gjøre det også. Så det er bare å sette seg ned, gjerne med litt kortere filmer, og så styre på. Så du kan faktisk redigere i nettleseren film. Det er helt sjukt. Anbefales ikke da. De andre tingene vi gjør da, det er å dele informasjon. Og da kan vi dele kalendere, presentasjoner, dokumenter, kart. Alt det som dere produserer, om det nå er hos Google, eller om det er hos Microsoft i Office 365, eller, ja, det er ikke så nøye. Du kan dele det ut. Web 2.0, som er et eldgammelt begrep, nå, sikkert 10 år gammelt, det handler om rett og slett å slå sammen tjenester. Og da tar du som regel noen gang kart, og så tar du for eksempel antall regnværsdager i løpet av et år. Så jo blåere det er, jo mer regner det. Og så kan du flytte dit hvor det er minst blått. Ikke sant? Det er jo nyttig. Eller trafikkulykker, eller whatever. Alle de her tingene kan du da faktisk inkludere på ditt eget nettsted. Og det er da målet med neste opplegg. Og som jeg kanskje skal vise litt. Og som det står her, noen tilfeldige ressurser. Hvis dere er interessert, hvis dere er litt sånn teknisk interessert om formater og sånne ting, så er det faktisk glimrende beskrevet på Wikipedia. Wikipedia er en kjempegod ressurs, men sånne tekniske ting er det veldig, veldig bra. Veldig mye nerder som driver på Wikipedia. Google er ikke tilfeldig valgt, så det er litt sånn tilfeldig er det egentlig den lista her nede. Google, som dere allerede har en konto på, for jeg tvang dere til i begynnelsen, hvis jeg ikke tar helt feil, den støtter alt. Det betyr at dere kan bruke det for å løse alle oppgavene som kommer i oppliggen. Selv om jeg synes egentlig at dere godt kan prøve SlideShare også, men med forhold til kart og kalender i alle fall, så er det helt greit å bruke Google. Når det gjelder dokumenter, så er, altså hvis dere har lyst til å ta en presentasjon og dele den med noen, så er det faktisk bedre å gjøre det i SlideShare på grunn av måten det er gjort på. Men det er litt avhengig, for hvis du faktisk skriver presentasjonen i Google Docs, så er det helt greit å vise den der, og så videre. Det er litt sånn smak og behag da. Når det gjelder tjenesten her, så er det som sagt tilfeldig valgt. De to første kjenner dere kanskje til. SlideShare, som er noen som har brukt det forresten? Ingen her har brukt SlideShare? Nei. Det er ganske vanlig at når man har holdt et foredrag på en konferanse eller kurs eller noe sånt, hvor man har lyst på en måte å selge seg selv etterpå, så tar man slidene sine og dumper det på SlideShare. Og det er i stedet for å ta et opptak av hele greia. Men nå har det blitt såpass lett å ta opptak av presentasjoner, at som regel så gjør man det i stedet for. Men SlideShare har på en måte vært standarden for å dele det. Så det er en del kjente folk da, som bruker det som en promoteringskanal, og en del som bruker det rett og slett for å lagre det de har gjort og dele det med andre. YouTube kjenner dere godt. Flickr er det kanskje ikke så mange som bruker, men det er på en måte nørdetjenesten for de som vil dele fotoer. Dessverre så har vilkårene der blitt litt dårligere. Det var på en måte drømmetjenesten for de som var fotointeressert. Pixlr er redigeringstjeneste. Fotobucket
ja, kanskje den skulle vært borte. Nok en sånn plass å lagre bilder på. Integrere litt med sånn utskriftstjenester og sånne ting. Vet ikke. Jing og screencast, den er grei nok. Liksom hvis du trenger å lage en kjempekjapp sånn liten snutt fra det du holder på med på datamaskinen din, så synes jeg Jing er veldig fint. For da installerer du bare Jing kjempekjapt, og så vil den publisere direkte fra verktøyet. Dere vet, når jeg tar opp forelesningen, så gjør jeg det ett verktøy, og så laster jeg det opp på YouTube, så det er en sånn totrinnsprosess, mens Jing den går hånd i hanske med screencast. Så det er ett eksempel på en sånn tjeneste for å ta skjermdumper. Og så lurer jeg på, eller kanskje jeg kan spørre deg, hvorfor er ikke Instagram liste her? For nå har jeg tydeligvis vært veldig opptatt av fotoer her. Hvorfor har jeg droppet Instagram? Nei, nei, det var fint at ingen visste det, for da kan jeg si det. Det er fordi at de har utrolig dårlige vilkår for å dele bilder. Altså Instagram, de vil at vi skal se bildene i appen. Til nød på nettstedet. De har utrolig lite tilbud av mulighet for å bygge det inn. Så hvis du skal ha en feed av de siste bildene dine, dine egne bilder, så er det klønete lagd, så vidt de har støtte for det, og så er det noen få tredjepartstjenester som gjør det, og da får du med reklame rundt omkring. De har et dårlig API for å gjøre det. Og hvis du nå skal ha noe så enkelt som at jo, du abonnerer på en eller annen hashtag. La oss si Molde da. Du er opptatt av naturbilder av Molde. Og så lager du et nettsted om Molde. Tenk så gullene verdt hadde hatt en bildene i høyre eller venstre margen eller et eller annet. Nesten umulig å få til på en god vits. De vil at du skal gå i appen. Og det er, altså for sånne som leverer sånne tjenester, så er det alltid en avgjørelse. Skal vi tvinge folk inn i vårt system, eller skal vi åpne helt opp? Og de tjenestene de går frem og tilbake. Så om et år, hvis jeg fortsatt prater om det her, så kan det godt tenke seg at Instagram har skiftet mening. Twitter har også vært litt sånn frem og tilbake, hva de har lyst til å gjøre. Skal du lese tweeten på twitter.com, eller skal du kunne lese den hvor som helst? Akkurat nå så er de relativt åpne. Ja. Hva skal dere gjøre da? Jo, dere, hvis dere er ferdige med den andre omliggende, så skal dere begynne med den omliggende som dere skal få se nå. Og så skal vi si noe om avslutningen av kurset. Så da gjør vi det. Obliger. Så nummer 8 her, det er på en måte mappeevalueringen. Vi skal ta opp den etterpå, men la oss ta 7-eren. De som har vært veldig nysgjerrige og sett på tidligere år, så vil jeg legge merke til at jeg har vært snill i anførselstegn med dere, og gitt dere en obling mindre. Det var fordi at den forelesningen om JUS, der fikk dere ikke live forelesning, så da får dere heller ingen obling om det. Men hvis dere, på en måte, jeg håper at likevel at dere har sett på den forelesningen, og dere kan gå tilbake for opplegget fra i fjor og se på hva jeg spør om, men det var rett og slett en obling på å få dere til å reflektere over hvilke lover og regler gjelder for mitt nettsted. Og det som veldig mange gjorde feil, da, bare for å avsløre, var at veldig mange tenkte på hva de hadde lov til å gjøre. Altså, kan jeg bruke det bildet? Kan jeg ha et medlemsregister? Og de svarte ganske godt på det. Men det de glemte var jo at loven også beskytter det du har gjort. Så det betyr at det er ditt åndsverk, det du har lagd. De bildene du har tatt, det er ditt automatisk. Du trenger ikke registrere det noe sted. Den teksten du har skrevet har man selvfølgelig sitatrett fra, men de kan ikke ta hele teksten som er din. Så det der opphavsrettbegrepet da, som jeg spurte om i den omliggen, det slår begge veier. Det støtter dere på det dere har lagd selv, men det legger også litt begrensninger på å ta andre folk sitt verk. Og så er det da en del spennende lisenser. Men som sagt, den omliggen slapp dere. Det går jo da utover dere, ikke egentlig meg da. Så da ble den siste omliggen den her. Hvor, ja, skal vi se. Målet er rett og slett å integrere nyheter, bilder, film, egentlig film da, og funksjonalitet fra andre nettsteder på eget nettsted. Og så kommer det en liten setning som er litt viktig. Det er ikke meningen at du skal bruke Drupal-moduler for å gjøre det her, med unntak av punkt 1. Så punkt 2, 3, 4 og 5 så skal dere ikke bruke moduler. Dere skal bruke den generelle måten som er gyldig for alle publiseringsløsninger. For det er litt dumt at jeg forteller dere at jo, hvis dere bruker
YouTube Drupal version 3.8.4 så funker det, ikke sant? I stedet for så skal dere bare lære hvor lett det er å bruke den vanlige embed-koden til YouTube. Punkt 1 så må dere faktisk bruke aggregatormodulen. Så vi skal gjøre den. Vi skal bruke aggregatormodulen for å hente nyheter fra et annet nettsted som er relevant for ditt nettsted. Så det skal vi kanskje gjøre etterpå, vi kan se. Du skal opprette et kart. Det enkleste nå er å bruke Google sitt kartsystem. Kjempelett! Og det som er artig med det er at du kan tegne på kartet, du kan få ruteplanlegging, holdt jeg på å si, kjørerute, du kan gjøre innmari mye spennende og tegne på det, og så etterpå publisere det kartet på ditt eget nettsted. En kalender. Kjempelett å bruke Google Calendar, men ikke så lett kanskje som Google Maps. Men det handler mest om brukergrensesnittet, altså hvor finner jeg deleknappen hen? Noe så banalt. Og det der pleier alltid å være like gøy, så den skal jeg ikke vise dere. Den skal dere få lov til å knote litt. Ja, men det er jo, det er det, og det er ganske mange andre som har problemer, men det er sånn knutet å finne frem. Hvis dere har en presentasjon, så anbefaler jeg bare prøve SlideShare. Men gidder dere ikke, så kan dere bruke Google Drive og bare dele det derfra. Og så utfordrer jeg dere til å faktisk ta opp en film med mobilen, altså lage en film selv, fordi at det er så latterlig enkelt, og så publisere den på YouTube. Det går an å publisere den skjult, ikke sant, sånn som dukker ikke opp i søka og sånn. Eller så kan dere ta bilder av noe som er helt ukontroversielt. Og så viser dere den da ved å bruke embed-koden til YouTube. Jeg anbefaler det da. Men hvis dere har lyst, så kan dere også ta og lage en screencast med Jing og publisere den på screencast.com. Eller som jeg sier, de her, de som er feige, eller late, eller som ikke har noe til filmen, det er også mulig, de kan bare finne en eller annen film de liker på YouTube, som er relevant for nettstedet, da, fortrinnsvis, men ikke helt nødvendig, og embedde den. Det som er viktig med alle de tingene vi gjør her, er at det skal vises på ditt nettsted, så det skal bygges inn, som det heter på norsk, eller embed på engelsk. Det skal ikke være en lenke som du klikker på, så blir du tatt til et annet nettsted. Og det er det en god grunn til. Og det er en veldig god grunn til at vi liker å bygge ting inn i nettsiden vår. Det er at i det øyeblikket en besøkende går vekk fra vårt nettsted for å se på noe annet, så kommer han ofte ikke tilbake. Nå vet jeg at dere skal ikke selge noe, men det er på en måte det som er den viktigste grunnen til å bygge det inn. For det er jo ofte sånn at den innbygde varianten, for eksempel av en YouTube-video, er litt dårligere i funksjonalitet enn hvis du går på YouTube selv. Det er litt mindre valg, men du får faktisk personen til å fortsatt være på ditt nettsted, og det er gullnes verdt for de fleste. I det kurset her så har det ingenting å si. Ja, så den her den har dere nesten 3 uker på. Ja, 19 dager. Og ja, dere må google litt for å finne ut en del av tingene. For å se om jeg rekker å ta kanskje punkt 1 i dag, vi får se. Og så, hvis det viser seg at det er veldig, veldig mange som sliter med veldig, veldig mye, så tar jeg og viser litt mer på neste torsdag. Men det her skal jo, sånn som YouTube-biten for eksempel, er latterlig enkel. Så det skal være selvforklarende. Så det blir altså den siste obligen. Og så vet dere at det kurset her, helt fra starten av, så har jeg sagt at det er en mappeevaluering. Og så har jeg prøvd å være tydelig på hva som er mappa, men jeg har fått et par e-poster på at det ikke har vært tydelig nok. Så nettstedet ditt, det du lager gjennom hele semesteret, er mappa di. I en vanlig mappekurs, så er det sånn at du gjør masse skriftlige arbeider, så putter du inn i en mappe, og så ser man gjennom det på slutten. Det som dere har gjort, er at dere har produsert innhold i løpet av kurset. Dere har gjort noen obligatoriske oppgaver som har hjulpet dere, og noen som dere bare har gjort fordi jeg har sagt at dere må gjøre det. Og så har dere tenkt på design, prøvd å lage det bra, og jeg har påpekt litt om hvor mye innhold dere må lage. Jeg er ikke så opptatt av det nøyaktig om det er 8 eller 14 ting dere har lagd, men jeg har på en måte sagt at dere skal være stolt av det. Så mappevurderingen er en vurdering av nettstedet, alt det som dere har gjort i løpet av kurset, som er uavhengig av om dere har gjort de obligatoriske øvingene. Så jeg har prøvd å skrive det her. Innleveringsfrist. Den er for deres del satt til 30. april. For da har dere mai fri til eksamen.
Hvis det noen som ønsker en forlenget frist der av gode grunner, så sier dere fra. Men i utgangspunktet så den der. De som ikke får godkjent, de vil få svar da med en gang, og så får de inntil 15. mai til å fikse det. Det derfor det står 15. mai i eksamenskalenderen. Så 15. mai, de som ikke da har et godkjent nettsted, de får ikke bestått i det kurset her, for det mappeevalueringen som avgjør det til slutt. Så et par sånne åpenbare ting. Det ingen vits å levere nettstedet ditt inn før du har fått godkjent alle obliggene dine. Så det ikke noe vits å levere det nå før du har fått godkjent sjueren. Det eneste du oppnår da, det at jeg blir sur, for da blir det mer arbeid for meg å holde styr på og sånn. Så vær så snill og respektere den. Det andre tingen her nede, som også kunne kanskje vært det røde blinkende skriften, er at du må ha alle obliggene godkjent, alle de sju, og mappa godkjent, altså nettstedet godkjent, for å få bestått i kurset. Så derfor så har jeg latt det her være på en måte enda et obligatorisk arbeidskrav. Og så har jeg prøvd å bare si at nettstedet vil bli vurdert som en helhet, mengde innhold, struktur, utseende. Du skal rett og slett ha laget et nettsted som du er stolt av. Noen av de obligatoriske oppgavene har kanskje hjulpet deg, men det er en uavhengig vurdering. Ikke sant? Vi ser på hva du har lagd. Og det som er litt kult av det her er en CV som dere kan ta med dere. Og dere vet at når kurset er ferdig og dere er ferdig som student her, så kan dere ta alt det dere har gjort og flytte det på domeneshop, og det koster dere 200 kroner. Ok da, 100 for domene og kanskje 300 i året for webhotellet. Men det koster dere utrolig lite penger å ta med dere den jobben dere har gjort. Og det er litt kult i en del arbeidssammenhenger da. Så det var avslutningen av kurset. Så da håper jeg liksom at de fleste kan tenke på andre kurs etter 30. april. Og kanskje lenge før det også, ikke sant? Dere kan levere, altså, er dere ferdig med Obligg 7 nå i neste uke og levere nettsteder rett etterpå, så kan dere få, da må dere gjerne si fra til meg da, for da blir det så tidlig at jeg ikke sjekker. Men da må dere gjerne si fra, så kan dere få vite allerede 15. april at dere er clear og kan begynne å nilese på andre ting. Så jeg er fleksibel, men si gjerne fra da hvis dere er av de som er veldig tidlig ute. Veldig bra. Skal vi... Ja, vi kan embedde en YouTube-video. Aggregatormodulen har jeg faktisk laget en kortfilm om, mener jeg. Skal vi se om jeg... Så det trenger jeg ikke vise til dere. Skal vi se videohjelp. Om aggregatormodulen i Drupal 7, den er såpass, den tror jeg er nesten det samme. Dere kan bare se den hvis dere lurer på. Men det er alltid litt artig å prøve uten å gjøre noe som helst. Altså bare prøve å gjøre det, og se om dere får det til. Men den ligger i hvert fall under videohjelp. Skal vi se om vi er logget inn her da. På han fekte-nettsida, ja. YouTube, hva skal vi ta da? Er det en kul film fra starten av? Ja, det der høres utrolig bra ut. Den der må vi embedde. Vi skal ikke spille den av. Stopp. Og så står du nå her da på YouTube, og så tenker du, det her har jeg aldri gjort før, hvordan skal jeg få det her inn? Så, da er det jo bare å se seg rundt, og da står det del der. Gjør du ikke det? Del. Og så står det del, og så står det den fine kortlenka, som er veldig praktisk hvis man skal sende en e-post og sånne ting, men vi hadde jo ikke lov til det. Vi skulle jo ikke ha en lenke til, vi skulle bygge inn. Og hvis dere har YouTube på engelsk, så står det altså embed der. Og hvis dere ser på den koden, det er ikke så lett å se, men det står først her, iframe. Så det her er sånn iframe, og det er ikke så veldig mye mer enn det du ser der. Så den kopierer jeg. Så går jeg tilbake hit. Legg til innhold en artikkel. Nå skal jeg gjøre et par feil på veien, by the way. Bare sånn. Og det her var, kan si YouTube foran da. How to learn faster, var det ikke det? Lim inn. Og noen av dere har sett feilene allerede, men jeg skal bare se hvordan det her går. Så lager og publiserer. Det står HTML-koden der.
Ikke sant? Det her er en vanlig sikkerhetsmekanisme, at hvis du paster inn HTML-kode, så får du bare den tilbake. Altså, og det er litt sånn fordi at den editoren vi har, den heter VisiVig, og det er jo Word for så vidt. What you see is what you get. Så paster du inn den der koden der, så ser du bare den koden. Så da får vi prøve en gang til da. Og da i de fleste editorene så står det en kildeknapp, eller source, som lar deg se HTML-koden. Og hvis dere ser på HTML-koden her nå, så ser dere at der hvor det skulle vært større og mindre enn, så er det en escape med og gt semikolon. Men hvis vi bare tar bort alt det her, vekk med det, limer inn i en sånn, så skal det funke. Men ikke alltid. Så vidt jeg vet, sist jeg testet så funket det, men det kan være at Drupalen din, eller WordPressen din, eller Jomlaen din, er satt opp sånn at den ikke tillater iframe. Da må dere rett og slett gå inn i konfigurasjonen og si at iframe er lov. Og hvorfor iframe ikke er lov, det er jo fordi at den har potensielle sikkerhetsimplikasjoner. Du kan dra inn innhold fra hvor som helst. Så den er ikke alltid lov, men jeg tror den er lov. Nå ser du at den vises filmen nå. Fordi at jeg har valgt komplett HTML. Så de av dere som ikke har gjort det tidligere i kurset, har satt komplett HTML som første valg. Dere må passe på at dere har det her nede. Så skal vi lagre og beholde publisert. Se der, ja. Fantastisk. Så de gode tjenestene, de er så latterlig enkle som det her. De som er litt mindre tilpasset, sånn som Google Docs, så er det litt tyngre å finne hvordan man gjør det. Men den her og SlideShare og en del andre tjenester er rett og slett finne deleknappen og så embed eller bygg inn, og that's it. Det som dere ser her er at den kommer i en gitt størrelse. Så hvis jeg nå krymper vinduet mitt, så har vi et problem at vi får scrollbarer her nede, ikke sant? Vi kan ta bort den der for moro skyld da. Og det er fordi at i iframe-koden så sto det width, altså bredde 600 piksler. Og det er ulempen da med å bruke den embed-koden, det er at det er en del ting som blir hardkodet. Og det som du da får med en modul, det er at den har kode som gjør at den her er responsiv, sånn som tilpasser seg. Og alle de her innbyggingskodene, de har tilhørende JavaScript-kode, et såkalt API, sånn som dere kan styre det sånn som dere vil. Så det er utrolig gøy, særlig med kart. Da kan du faktisk bruke JavaScript til å lese inn en XML-fil med alle dataene dine. Så kan du velge å slå de av og på og alt mulig rart, og du kan flytte det rundt med kode og styre det. Men litt av poenget i det kurset her er å vise at det er enkelt, men jeg vil bare si fra at det er mange muligheter der ute. Og da har jeg gjort den enkle biten. Jeg har gjort YouTube. Da kan dere gjøre resten som er litt verre. Og så, som sagt, sliter vi for mye, så tar vi en gjennomgang på neste torsdag. Så det er ikke noe sånn, men jeg vil gjerne at dere skal prøve dere. Ellers er det bare å sende e-post og spørre. Dere vet at Lars han er nå tilgjengelig som hjelpelærer ut april, ikke i påskeferien. Og han har jo rettet mange av oppleggene, men den siste nettstedsevalueringen er det jeg som gjør. Fordi at jeg har liksom lagt rammene der. Og hvis man er i tvil, lurer på om man har gjort nok og sånne ting, så er det bare å spørre før. Det er også bare en mulighet å levere, ikke sant, og så få en tilbakemelding. Det er ikke noen krise å få underkjent. Det betyr bare at jeg synes dere enten er i stand til å gjøre bedre, eller har gjort litt lite. Greit, takk for at dere kom.